Hei, velkommen til Kilden. Vi blir nødt til å gjøre en liten test her. I disse koronatider så er det mange regler vi i Kilden må forholde oss til. Og det siste nå er at det i hovedsak skal være folk som er i Kristiansand som får lov til å komme inn. Det har vi strevd med hvordan vi skal finne ut av, men nå har vi på plass en god metode. Det er nemlig sånn at denne lokale delikatessen som jeg kaller Tollerøs, den har mange forskjellige navn, også i våre nabokommuner. Så her kan vi skille publikum fra hverandre. Hva kaller du dette? Det er skoleboller. Sorry, da kan du ikke komme inn. Du får refundert billetten der. Du, hva kaller du dette? Dette er jo Tollerøs. Ja, da er du hjertelig velkommen. Unnskyld, hva kaller du dette? Pai? Pai? Ja. Da er du fra Venstre. Da må du gå der, du kommer ikke inn og får refundert billetten. Og du, hva kaller du dette? Det er purker. Purker? Mm. Da er du fra Lillesand da. Ja. Da kan du dessverre ikke komme inn, refundert billetten, den retningen. Hei, hei, du, hva kaller du dette her? Skolaboller. Skolaboller? Skolaboller. Det høres jo islandsk ut. Da kan du dessverre ikke komme inn. Unnskyld. Du, hva kaller du dette her for noe? Tolleres. Tolleres, ja. Da er du hjertelig velkommen.